Ja. Det er en glede å få lov å ønske velkommen til dette seminaret om meklingsinstitusjonenes rolle i Sverige, Danmark og Norge. Og det er veldig hyggelig at det er kommet såpass mange til tross for at det er kongresstid og mye annet som foregår. Først et par praktiske detaljer. Seminaret filmes, sånn at det kan streames senere og ses på. Det betyr at alle vi som snakker, vi må snakke inn i mikrofonene. Jeg vil også sitte her fremme og gi beskjed til de som taler om hvor mye taletid de har igjen. Og det er 20 minutter på hver taler. Så til det faglige. Fafo har det siste året rettet oppmerksomheten mot forhandlingssystemen i Norden og hvordan det vi i Norge kaller frontfagsmodellen gjennomføres i de tre landene. Både i Norge, Sverige og Danmark har det siden 60-tallet vært et mål at lønnsdannelsen i hele økonomien skal følge lønnsutviklingen i eksportindustrien. Dette sikrer konkurranseevnen overfor utlandet. De nordiske modellene krever en utstrakt koordinering av lønnsdannelsen. Lønnsutviklingen i arbeideravtalen i eksportindustrien, eller i frontfaget som forhandler først, skal overføres og tilpasses andre forhandlingsområder. Det gjelder ulike bransjer i privat sektor, statlig og kommunal sektor, og det gjelder også lønnsutviklingen for funksjonærene. I dag blir ikke denne koordineringen i like stor grad ivaretatt av sentrale organisasjoner og samordnende forhandlinger. Enkeltorganisasjoner, karteller og forbund har fått et større ansvar for forhandlingene. Dette gjør at frontfagsrammen, normen fra industrifaget, er blitt utfordret. Vi har fått en offentlig debatt om hvordan koordineringen skal foregå, og nye mekanismer har måttet bidra til å sikre en koordinering av lønnsdanningen. Som en del av forskningsavtalen Kollektive aktører, som Fafo har inngått med Arbeids- og sosialdepartementet, har seniorforsker Kristine Nergård, sammen med Kristin Alsås og undertegnede, studert koordineringen av lønnsdannelsen i de nordiske frontfagsmodellene. I alle landene spiller meklingsinstitusjonen en viktig rolle. I Sverige er medlingsinstituttet eksplisitt pålagt å bidra til at industriens lønnsutvikling blir normen også i de andre forhandlingsområdene. I Danmark kobler forliksinstitusjonen ikke sjelden avstemninger om overenskomster for å tvinge gjennom en koordinering. Fafo-forsker Torgeir Stokke, som i 1998 studerte det norske meklingsinstituttet, beskrev riksmeklingsmannens oppgave som tosidig. Riksmekleren måtte velge mellom to meklingsstrategier. Enten å være fredsmekler og bidra til en løsning som gir arbeidsfred, eller å opptre som meklingspoliti. Det vil si å sørge for at frontfagets løsning også blir gjeldende i oppgjørene som følger etterpå. Vi har i dag invitert representanter for meklingsinstitusjonene i Sverige, Danmark og Norge for å høre deres erfaring og deres vurdering av hvilken rolle meklingsinstitusjonene spiller i koordineringen av lønnsdannelsen. Hvor forskjellige er de tre institusjonene, og hvor sammenfallende er de oppgavene meklerne står overfor? Men før vi lar representantene for meklingsinstitusjonene slippe til, vil Fafo-forskerne Kristine Nergård og Kristin Alsås si litt om frontfagsmodellen i Norden. Vær så god, Kristine og Kristin. Ja, som dårlig start. Som Åsmund sa, så både altså i disse tre landene så har man forhandlingsmodeller som ligner hverandre.
navnene og mekanismene er ulike, men målet er det samme. Man skal sikre en lønnsvekst som ivaretar næringslivets konkurranseevne. Mer konkret kan det formuleres som at lønnsveksten i næringer som konkurrerer med utlandet må tilpasses lønnsveksten hos handelspartneren. Og resten av økonomien må også da tilpasse sine lønns- og kostnadsvekst til frontfaget, altså konkurranseutsatt sektor. Og meklingsinstituttene har en viktig rolle i denne modellen, men også andre institusjoner er viktige for at dette skal fungere. Og i innledningen til Kristina og meg så skal vi se litt nærmere på hva som er likheter og forskjeller mellom disse modellene i de tre landene. Modellene vokste frem i etterkrigstida og var basert på samfunnsøkonomiske modeller. Og i den perioden så var det LO-ene i disse tre landene som sammen med sine motparter i privat sektor som forhandlet først. Og så lenge hovedorganisasjonene tok hensyn til konkurranseevne og sysselsetting, og gjerne kombinerte moderat lønnsvekst med en eller annen sosial reform, så oppnådde en målet om økonomisk vekst, lav arbeidsledighet og små inntektsforskjeller. Men den sentrale samordningen brøt sammen på 1970- og 80-tallet, og med enkelte unntak for Norge, så betød det også slutten da for forhandlinger mellom hovedorganisasjonene. En fikk forbundsvise, og på den tiden også gjerne konfliktfylte oppgjør, høy lønnsvekst, høy lønnsglidning og spenninger mellom forhandlingsområder og arbeidstakergrupper. På 1980, altså slutten av 80-tallet og 90-tallet, så fikk man en revitalisering igjen av disse modellene. De reviderte modellene var til dels basert på toparts- og trepartsavtaler som skulle sikre at partene hadde en felles forståelse av hvor man skulle ende. Først i Danmark gjennom trepartsavtalen, felleserklæringen i 1987, der en blant annet, da, altså, det var mye som lå inn i den avtalen, men der blant annet også LO da forpliktet seg til en lønnsutvikling som ikke skulle overstige den hos handelspartene. I Sverige så fikk man den regjeringsnedsatte Renbergskommisjonen, som ledet til at partene da igjen fikk i stand en stabiliseringsavtale, som da gjorde slutt på lønns- og prisgarantier og reforhandlingsklausuler som hadde bidratt til å trekke lønnsveksten opp. Og i Norge så fikk man solidaritetsalternativet. Og alle disse reviderte bygde på de samme økonomiske modellene som man hadde tidligere, men reflekterte behovet for en bredere og sterkere koordinering mellom partene. Og modellene har jeg heller ikke lagt fast siden da, men har blitt justert gjennom årens løp. Og rundt 2000-tallet, for eksempel med avtaler både i Danmark og Sverige, så la ned retningslinjer for hvordan forhandlingene skal foregå, og med det få til en sterkere koordinering med hovedorganisasjonene. Og i Norge har det da vært flere offentlige utvalg der lønnsdannelsen har vært tema, og i disse Holden-utvalgene så har det vært en veldig bred sammensetning av organisasjoner, og dette har gjort at store deler av det organiserte arbeidslivet har forpliktet seg til denne modellen, og også da kanskje organisasjoner som kanskje i utgangspunktet ikke er sånn kjempefan av veldig streng koordinering på dette området. Men fremdeles så er det altså det sentrale er fremdeles horisontal og vertikal koordinering, ansvarlige parter og økonomiske modeller. Den vertikale koordineringen, altså koordineringen mellom ulike nivåer, er viktig for å ha kontroll over lønnsveksten innenfor et tariffområde. Arbeidsgiversidens utfordring er da å forutsi hva som blir gitt lokalt, enten hele eller deler av lønnsdannelsen skjer på virksomhetsnivå. Horisontalt så er utfordringen å koordinere da mellom områdene for å sikre at ikke noen arbeidstakergrupper stikker fra de andre. En annen utfordring, som kanskje ikke er særlig knyttet til forhandlingene, men til modellene som sådan, er at koordineringen må omfatte tilstrekkelig mange for at dette skal fungere. Og det vil si at dersom tariffavtaledekningen går ned, sånn at det er færre og færre virksomheter og arbeidstakere som er en del av de sentrale forhandlingene, så kan det svekke modellen. Og dette er nok først og fremst et problem for Norge, men på sikt kanskje også muligens for Danmark. Men her er det altså store forskjeller mellom landene. Men koordineringsutfordringene er de samme i de tre landene, men i praksis så skjer dette på ulike måter og ved hjelp av ulike verktøy. Og vi skal først se på noen likheter. For det første, så man har vært inne på, så har hovedorganisasjonene fremdeles en koordinerende rolle.
Etter sammenbruddet på 70-80-tallet så har de liten rolle i selve forhandlingene. Disse foregår gjerne på bransjenivå eller på virksomhetsnivå. Og unntaket er da, som nevnt, Norge, der mellomoppgjørene og også enkelte oppgjør der store sosiale reformer skal gjennomføres, kan skje i samordnet oppgjør. Men til tross for det så har de også en koordinerende rolle. Hvor sterk den er, varierer. Men på arbeidsgiversiden så kommer den til syne for eksempel gjennom felles lønnspolitikk, at man vedtar felles krav til tariffoppgjørene, gjennom kontroll over konfliktfond, men også gjennom muligheter til å binde medlemmene. I Danmark så er det for eksempel avstemninger i Dansk Arbeidsgiverforening som da kan godkjenne nye avtaler, og selv om her har dansk industri en dominerende rolle. Og på arbeidstakersiden så er det på samme måte koordinering, men i tillegg så har man i Sverige og Danmark forhandlingskarteller, også i privat sektor. Og det er særlig fremtredende i industrien, men kun i Sverige så omfatter disse kartellene både altså arbeidergruppene og funksjonærgruppene. I Danmark så er først og fremst karteller i privat sektor som er formålet å sikre samarbeid mellom ulike forbud innad i LO. Men i offentlig sektor så finnes det også karteller på tvers av hovedorganisasjoner. For det andre så er det også en samarbeid utover disse kartellene på arbeidstaker- og arbeidsgiversiden mellom de ulike hovedorganisasjonene på hver side. Det kan være avtaler og felles forståelse, altså alle det man forplikter seg til i Holden-utvalgene om hvordan forhandlingene skal gjennomføres, og at den slutter opp mot modellen. Men det kan også være samordning i de enkelte oppgjørene, for eksempel at man på arbeidsgiversiden møtes i forkant for å diskutere hva som er viktig i det kommende oppgjøret. For det tredje, lønnsstatistikken. I alle landene så publiseres det rapporter i forkant av lønnsforhandlingene som drøfter den økonomiske situasjonen som partene i oppgjøret må ta hensyn til. Det er litt ulikt hvordan disse blir til. Det kan gjøres gjennom partssammensatte utvalg, sånn som teknisk beregningsutvalg i Norge eller statistikkutvalget i Danmark, eller av eksterne økonomer sånn som Konjunkturinstituttet i Sverige. I Norge er TBU bredt sammensatt og representerer store deler av det organiserte arbeidslivet. I statistikkutvalget er det Dansk Arbeidsgiverforening og LO som sitter sammen med representanter for departementene. Viktig for begge utvalgene er å etablere en felles forståelse av lønnsutviklingen i lys av konkurranseevnen og den økonomiske utviklingen. I tillegg til Konjunkturinstituttet har partene i industrien i Sverige et eget ekspertutvalg, og også Medlingsinstituttet bidrar med rapporter om lønnsutvikling og arbeidskraftkostnader i en internasjonal sammenligning. Uavhengig av hvordan dette gjøres, er altså formålet med den felles lønnsstatistikken å forhindre at en er uenig om de faktiske tallene i det man går inn i forhandlingene, sånn at det blir et tema der. Men statistikken har også andre viktige funksjoner. Tallene viser jo også om koordineringen faktisk virker, og i tillegg så vil samarbeid mellom partene på dette området gi en felles forståelse av hvordan ulike tillegg, når man sitter i forhandlingene, hvordan disse påvirker lønnsveksten. For det fjerde er en felles forståelse av den økonomiske rammen. Og enten dette er rammen totalt sett, altså inkludert overheng og lønnsglidning, eller det er kronetilleggene som kommuniseres. Og det er ikke bare viktig for å sikre denne horisontale koordineringen mellom tariffområdene, men gjennom å kommunisere hva rammen er, eller hvilken tillegg som gis, så sender man også et signal nedover til virksomhetene om hvordan altså hvor man skal legge seg på, hva tåler man i dagens økonomiske situasjon. Og for eksempel i Danmark, der det ikke gis noen generelle tillegg sentralt, men bare minstelønnssatsene justeres, så er da denne justeringen som gjøres av satsene et signal ned til virksomhetsnivå, som skal sikre den vertikale koordineringen. Og det siste punktet. I alle landene så er det klare regler for hvem som skal løse de tvistene som oppstår, enten det er et interessetvister eller rettstvister. Og det er etablert institusjoner som er mye eldre enn disse forhandlingsmodellene, men som spiller en viktig rolle for å opprettholde dem. Og det ene skal vi jo komme veldig mer tilbake til senere. Men da skal Kristine gå over til å snakke om forskjellene. Jeg skal si da litt om forskjellene. Kristin har jo vist at det er mange fellestrekk på tvers av de nordiske eller skandinaviske landene.
Men det er flere måter å gjøre ting på, og jeg skal fremheve, trekke frem noen ulikheter mellom, mellom landene. De fleste av de som er her i dag, de kjenner jo ganske godt til det norske systemet, med hvilke regler og rutiner vi har her. Jeg skal derfor ta utgangspunkt i Norge, så skal jeg si litt om hvilke forskjeller det er mellom Norge og de to andre landene vi har sett på. Når det gjelder avtaleperioder og avtalestruktur, graden av desentralisering, konkurranse mellom organisasjonene og statens rolle. I rapporten så sier vi også noe om meklingsinstituttenes verktøy, men det tema for de som kommer etter meg. Skal vi se. Og i Norge så har vi jo helt siden 60-tallet hatt en sånn tradisjon med toårige tariffavtaler med reforhandling av lønnssatsene i mellomoppgjøret. Og kan du si de aller fleste avtalene nå, de har utløp i mars eller april. Det vil si at avtalelengde med mellomoppgjør gir ikke mulighet, gir mulighet til å forplikte partene over en lengre periode. Og det er annerledes enn det vi finner i Danmark og Sverige, der avtaleperioden faktisk er et forhandlingstema i seg selv. På den andre siden så innebærer jo en avtaleperiode på 2 år, sammen med detaljerte oversikter over lønnsveksten fra år til år, at lønnsutviklingen på ulike sektorer kan føles veldig nøye i Norge. Vi merker veldig fort om kommunal sektor har fått 0,1% mer eller mindre enn det de hadde regnet med. I Danmark så har ofte avtalene i private eller har avtalene i private og offentlig sektor ulike utløpsår. Mens tariffavtalene i privat sektor har vært forhandlet i 2010, 2012, 2014 og 2017. Det er nettopp ferdig nå. Så har avtalene i offentlig sektor vært forhandlet i de påfølgende årene. Så kan man lure på hvordan klarer man da liksom å holde orden på lønnsveksten. Og det skyldes jo at man har denne reguleringsordningen som knytter rammen i offentlig sektor eksplisitt til lønnsveksten i privat sektor. Og det bidrar til koordineringen, selv om da oppgjøret gjennomføres ulike år. I Sverige så er det vel det nordiske landet der avtaleperioder og utløpsdatoer i minst grad har vært samlet. I de senere årene så har man jo forsøkt å samle utløp på en rekke avtaler, slik at avtaler med sentrale lønnssatser stort sett reforhandles i samme år og noenlunde samme tid. Det finnes imidlertid unntak for dette her. I 2016 ble for eksempel avtalen i industrien på 1 år, 12 måneder. Innen bygg ble avtalen på 13 måneder etter en kort streik, mens LO-forbundet Kommunal, som da er på en måte vårt fagforbundet, inngikk en avtale i kommunal sektor på 3 år, men der lønnsutviklingen de siste 2 årene ble knyttet opp til det man da ble enige om i privat sektor. I alle landene så er det sånn at industrien forhandler først. Det er det som Torgeir Stokke kalte spillåpner i sin analyse av de nordiske systemene for konfliktløsning. Så er det litt ulike rutiner for hvordan de andre tariffområdene fases inn. I Norge så avgjøres dette dels etter utløpsdato, men vi har regler for ettervirkning som innebærer at partene selv kan langt på vei bestemme rekkefølgen for ulike tariffområder når de skal forhandles og når man planlegger å gjennomføre meklinga. Og av og til så kan dette dra ut fordi at det er kø hos Nils Dalseide. Av og til så er det noen tariffområder med utløp på våren som først forhandles etter sommeren, for eksempel, uten at det oppfattes som særlig dramatisk. I Danmark så avtales mye av forhandlingsløpet i forkant. Man inngår såkalte klimaavtaler, og så får man da gjerne avsluttet oppgjøret gjennom en felles avstemning, gjennom kobling. I Sverige så betyr utløpsdato mer, fordi man ikke har ettervirkning som i Norge. Det er dermed viktigere å bli ferdig med reforhandlingene innen utløpsdatoen. Og slike forhold som dette her, som kan være detaljer, har betydning ikke bare for koordineringen av lønnsdannelsen, men også for hvor lett og vanskelig det er for meglerne å se ulike løsninger i sammenheng. Det vil si ivareta denne politifunksjonen som Torgeir mente var gjeldende for påfølgende oppgjør. Så har vi også,
Skal vi se. Ulik grad av desentralisering, og det er noe som man ofte snakker om når man snakker om forskjellene mellom de nordiske landene, at lønnsdannelsen i Norge er mye mer sentralisert enn det den er i Danmark og Sverige. Nå er det sånn at de nordiske landene, alle, i hvert fall med unntak av Finland og kanskje Island, har det vi kaller tonivåforhandlinger, der det legges betydelig vekt på lokal lønnsdannelse. Vi har også en hierarkisk avtalestruktur, hovedavtaler trumfer tariffavtaler, og tariffavtaler trumfer lokale avtaler. Men det har også skjedd en ytterligere desentralisering av lønnsdannelsen i Sverige og i Danmark, både av lønnsdannelse, altså hvor lønna fastsettes, og forhandlingsfullmaktene. Så man ser da to ulike tendenser, en styrking av den sentrale koordineringen som Kristin snakket om, og en desentralisering av selve lønnsdannelsen i form av større vekt på lokale forhandlinger. Det er litt ulikt. I Sverige så har man det man kaller sifferløse avtaler. Altså, nå synes jeg du dro litt på oss, men jeg har klokke her, ja. Og man har ulike garantiordninger, potter, men veldig mye av lønnsdannelsen skjer lokalt. I Norge så har vi fortsatt stor vekt på sentrale tillegg, selv om de ikke er så store. Og i industrien så er det jo mesteparten av lønnsdannelsen skjer lokalt, gjennom lokale forhandlinger. I Sverige og Danmark så har man disse minstelønnsavtalene og reguleringene som Kristin snakket om, som legger noen føringer på hvor mye man kan vente i lønnsstandard eller i lønnstillegg lokalt. Så er det nok sånn i Norge så har man nå begynt å lage et anslag for hva lønnsglidningen blir i privat sektor innen LONH-området, og det har nok også noen ganske sterke føringer på hvor mye kan man vente lokalt. Men det er sånn at lokale lønnsforhandlinger er litt sånn svart boks for forskerne fortsatt. Et område som det er forskjeller mellom Norge og Danmark og Sverige, og som kanskje gjør at Nils Dahlseide av og til har en litt mer komplisert jobb enn sine kolleger, det er dette her med konkurrerende fagforbund og konkurrerende tariffavtaler. I Norge så har LO og de andre hovedorganisasjonene aldri inngått noen grenseavtaler om hvem som skal organisere hvor. Det betyr at vi har konkurrerende forbund og konkurrerende tariffavtaler på en god del områder. For eksempel i Nordsjøen, for eksempel innen transport og en del andre områder. Og da kan det være spørsmål om hvilket forbund skal forhandle først, skal man forhandle og megle samlet eller ikke, og så videre. I Danmark og Sverige så er jo dette annerledes. Arbeidstakerorganisasjonene har inngått grenseavtaler, og det er veldig få konkurrerende tariffavtaler, slik som vi ser det i Norge, altså ulike tariffavtaler for samme arbeidstakergruppe. Man har i Danmark og Sverige fått ulike tariffavtaler for arbeidere og funksjonærer og akademikere i offentlig sektor. Det er et stridstema i Norge, hvor vi opprettholder stort sett praksisen med en tariffavtale som alle må bli enige om. Det gjør det også kanskje litt vanskeligere å bli enige i Norge sammenlignet med andre land. Så er det et siste forhold, statens rolle. Norge og Danmark har jo ganske lang tradisjon for statlige inngrep. Lønnsnemnd i Norge, spillet om lønnsnemnd, er et ikke ukjent fenomen når vi snakker om lønnsforhandlingene. Både arbeidstakere og arbeidsgiversiden kan og må ta det med i betraktningene, både når det gjelder uttak, når det gjelder streik og når det gjelder forhandlinger. Og det påvirker nok også meglerens situasjon. I Danmark så har man også muligheten for å gjøre det som kalles et regjeringsinngrep, altså stoppe en streik ved hjelp av en lov. Det skjer sjeldnere, men det skjedde jo sist i forbindelse med den store lærer-lockouten i 2013. Så er det færre slike inngrep i Danmark, men det har nok også å gjøre med at man avslutter lønnsoppgjørene i en sånn felles avstemming, noe man ikke gjør i Norge.
Og så har vi Danmark, som ikke har noen tradisjon for å avslutte konflikter ved slike statlige inngrep, og der på en måte dette her med å ivareta liv og helse er partenes ansvar alene. Så over til det neste tema, fredsmegler og politi. Altså det var jo et viktig tema i Torgeir sin avhandling. Når man jobber med sånne ting, så får man ofte en litt ubehagelig opplevelse av at dette er Torgeir skrevet om før, og antagelig skrevet bedre om det tidligere også i mange tilfeller, men sånn er det nå her i livet. Det som vi sikkert kommer til å si er at disse meglingsinstitusjonene, de har mange fellestrekk. De har noenlunde samme type parter, de har noenlunde samme lønnsdannelsesmodell som overordnet, men det er en god del ulikheter som vi håper å høre mer om. Takk skal du ha, Kristine. Vi slapp å tilkalle noen megler for å finne riktig taletid for deg. Ja. Carina Gunnarsson, hun er generaldirektør og sjef for Medlingsinstituttet i Sverige. Hun var tidligere leder i den svenske arbeidsdomstolen og har jobbet i Justitsdepartementet. Vi gleder oss til å høre hvordan instituttet er organisert og hvilken rolle det spiller. Vær så god. Tack så mycket. Jag är glad för att ha blivit inbjuden till den här tillställningen för att berätta lite grann om vårt svenska medlingsinstitut. Det är väldigt trevligt att vara här. När jag är ute på något liknande i Sverige brukar jag säga att det är väldigt roligt att vara här, men det har jag förstått att det är kanske inte riktigt rätt uttryck när man då är i Norge. Ja, namn och... Jag kanske kan använda den där pilen, titta, det gick jättebra, tekniken. Medlingsinstitutet, det är förhållandevis nytt om vi ser till hur länge vi har ägnat oss åt medling i arbetstvister i Sverige. Vi har en lag från 1906, den första lagen om medling, men institutet tillkom då år 2000 och innan institutet fanns så hade vi då en förlikningsmannaexpedition och den var då mer inriktad just enbart på medling. Medlingsinstitutet har ett lite mer utvidgat uppdrag som jag återkommer till. Och förlikningsmannaexpeditionen och medlingarna där, det var ju inriktat framförallt på att nå fram till arbetsfreden. Jag ska berätta lite grann först om hur då vår myndighet är organiserad, för det är alltså myndighet som sorterar under arbetsmarknadsdepartementet. Men som alla myndigheter i Sverige så är vi ju självständiga, fattar egna beslut i enskilda ärenden. Ministerstyre förekommer ju inte i vårt land. Vi är en förhållandevis liten myndighet. Det står här på bilden cirka 10 anställda. Just nu är vi enbart 8. Kommer att bli 9 sen till sommaren. Och vi har då också en kompetens inom områdena juridik, statistik. Vi har nationalekonom anställd. Vi har också en som är expert på kollektivavtalen och sorterar dem och tittar på innehållet i dem. Medlarna som vi använder oss av i de tvister där det blir aktuellt med medlare, de är inte anställda på Medlingsinstitutet. Och vi som jobbar där medlar inte heller, utan det anlitar vi då när det gäller förbundsförhandlingarna, så anlitar vi alltså medlare från fall till fall, från gång till gång. Men vi har en kår av medlare, en kader av personer som är knutna till Medlingsinstitutet, som de flesta av dem är sådana som tidigare själva har förhandlat. De har alltså stor erfarenhet av förhandlingar, har varit förhandlingschefer och motsvarande i organisationerna på arbetsmarknaden. Måste jag ha lite.
När medlare tillsätts så jobbar de i regel 2 och 2. Och tillsätts alltså inför varje medlingssituation, varje avtal som det då blir på något sätt aktuellt att medla i. Medlarna väljs ut i samråd med parterna. Det här är ju en förtroendeuppgift, en förtroendefråga, så det är ju väldigt viktigt, tycker vi, att de som förhandlar för parterna och medlarna har förtroende för varandra för att man ska nå fram till ett positivt resultat. För medlarna brukar vi också anordna sammankomster från institutets sida 2-3 gånger per år där man går igenom erfarenheter som medlarna har sinsemellan, berättar om dem, går igenom ekonomiska situationen i landet som är av betydelse då inför medlingarna. Och också lite grann om vad det kan vara för frågor och så som kan dyka upp i de framförvarande avtalsrörelserna. Dessutom så är det så att det knyts ju successivt nya medlare till den här kåren, den här listan av tilltänkta medlare, och de brukar då också samlas för en utbildningsdag när vi har ett antal nya, och där då tidigare medlare får berätta om sina erfarenheter och hur man lämpligast kan gå tillväga i medlingarna. Och dessutom brukar då varje ny medlare introduceras genom att få vara med som tredje person i en medling där 2 erfarna då har blivit utsedda från början. Sen har vi också något som vi kallar för fasta medlare. Det är 4 stycken personer som inte heller är anställda på institutet, men som då har åtagit sig att bevaka varsitt geografiskt område. Och de får då ta hand om de situationerna när i regel den vanliga situationen är den att det är ett fackförbund som vill ha kollektivavtal med en enskild arbetsgivare, och där då den enskilda arbetsgivaren inte är lika pigg på det, och då så får medlaren då rycka ut, och i regel bygger det på att man förklarar för arbetsgivaren att det finns fördelar med att sätta sin signatur på det här avtalet som i regel då är ett hängavtal på ett av de centrala kollektivavtalen. Ja, som jag sa inledningsvis så fick ju medlingsinstitutet ett utvidgat uppdrag i förhållande till förlikningsmannaexpeditionen som fanns tidigare. Och det stora övergripande uppdraget är ju då att verka för en väl fungerande lönebildning. Jag återkommer till vad som är tänkt att ligga i detta. Det är inte så lite som ställs på just de där orden. Men det här innebar alltså att man då lyfte upp den samhällsekonomiska aspekten på medlingsuppdraget. Och grundtanken var, som vi också har hört redan tidigare idag här, att det är bra för en god samhällsekonomisk utveckling och sysselsättning, ökad sysselsättning, om utvecklingen av arbetskraftskostnaderna hålls inom en samhällsekonomisk hållbar ram. Så det är liksom bakgrunden till detta. Det här betyder också att det inte längre är arbetsfreden som sätts i första rummet. Utan här är då det viktiga är ju då att man får en löneutveckling. Att medlingsfunktionen leder till också att det blir en löneutveckling som bidrar till en samhällsekonomisk balans. Fortfarande är naturligtvis att medla i arbetstvisterna en stor del av institutets uppdrag. Som jag sa nyss, och vi är nu mitt uppe i en stor avtalsrörelse i Sverige. Förra året, så 2016, så träffade då industrin 1-åriga avtal, vilket återspeglar sig då i arbetsmarknaden övrigt. Så att de flesta tecknade också då bara 1-åriga avtal, vilket betyder att vi är på gång igen. Men den här gången har industrin träffat ett 3-årigt avtal, och
alla efterföljande avtal har också då landat på 3 år. Men det är ju, även om många har kommit i mål med sina avtal, så är det ju fortfarande många som väntar. Och vi har ett antal medlingar på gång. Det var 7 när jag skrev ner lilla siffran här på pappret, men nu är det 8 på gång. Å andra sidan så kanske en blir klar idag, så att det väger upp varandra. Än så länge så har ingen av de här tvisterna lett till att stridsåtgärder har lösts ut. Vi har ju också institutet då fått det här utökade uppdraget att ha ansvar för den officiella lönestatistiken. Och det tar en stor del av våra resurser, i alla fall om vi tittar till kostnaderna för det. Och det här gör vi då i samarbete med Statistiska centralbyrån, som sköter om själva insamlingen av uppgifterna, kan man säga, medan då analysen och sammanställningen görs av medlingsinstitutet. Och det är lite, jag misstänker att klockan rinner iväg här. Det är, kan man säga, 3 delar. Konjunkturlönestatistiken är en del där man tittar månadsvis på lönenivån och förändringen över tid. Och lönestrukturstatistiken är en årlig undersökning där man då kan jämföra lönenivåer, lönestruktur, löneutveckling på årsbasis 1 år med det andra. Och det ligger också till grund för analys av löneskillnader mellan kvinnor och män, till exempel. Även om den här statistiken ju används av naturligtvis arbetsmarknadens parter i olika sammanhang, så är det ändå inte den som, det är alltså inte till för att ligga till grund för avtalsförhandlingarna. I den mån medlingsinstitutet är inblandad, vi har medlare på plats i en löneförhandling, så är det parternas egen statistik som får bilda grunden för förhandlingarna. För den här officiella statistiken, den är alltså inte uppdelad på avtalsområden. Däremot kan man se olika sektorer och man kan se yrken på lönestrukturstatistiken. Medlingsinstitutet har ju också vissa befogenheter. Framförallt så är det så att vi verkar genom samråd och genom information. Det är den stora delen. Vi träffar parterna regelbundet inför avtalsförhandlingarna. Och för att informera oss, vi anordnar konferenser. Bland annat på hösten en stor samhällsekonomisk konferens, där då också Konjunkturinstitutet, som nämndes här, lämnar sin lönebildningsrapport och redogör för den. Och allt det här är ju då till för att ge en likadan bild över ekonomin och över utvecklingen för alla aktörer då på arbetsmarknaden. Vi publicerar också en årsrapport varje år som innehåller alla uppgifter från året innan, med lönestatistik, med innehåll i de viktigaste kollektivavtalen och så vidare. Myndigheten regleras ju i verksamheten i medbestämmandelagen, och det är där också som det finns regler om de verktyg som vi då har, de befogenheter som vi har. Det första är då att vi kan tillsätta medlare även om parterna inte vill det. Och utgångspunkten är att om man misstänker eller ser framför sig att det finns en risk för en stridsåtgärd, så kan vi tillsätta medlare. Och den risken ser man ju alltid när någon har varslat om en stridsåtgärd. Numera så är det så att parterna samtycker alltid till att medlare tillsätts, eftersom det finns just den här möjligheten att tvinga på dem medlare. Parterna är också skyldiga att inställa sig till förhandlingar och att delta i förhandlingar, alltså verkligen komma med synpunkter, inte bara sitta på en stol utan också medverka till förhandlingarna. Och det där kan man ålägga dem med vitesföreläggande från institutets sida, att komma till förhandlingarna. Så vitt jag vet så har detta inte hänt, utan parterna följer lojalt det här systemet. Sen finns det också möjlighet för institutet att skjuta upp en konflikt i 2 veckor om det främjar en god lösning av tvisten. Det här är någonting som inte ska ske slentrianmässigt, utan det ska verkligen, man ska se framför sig att ytterligare lite tid kommer att leda till
att en överenskommelse träffas. Och det här har skett 4 gånger hittills, senast 2013. Ja, det här övergripande uppdraget, kärnan i vår verksamhet att verka för en väl fungerande lönebildning, det är ju då som det står här på bilden att tillvarata och upprätthålla den samsyn som finns på arbetsmarknaden om den konkurrensutsatta sektorns lönenormerande roll. Det vill säga, om vi uttrycker det lite kortare, att värna industrimärket. Och den här väl fungerande lönebildningen som jag talade om, den ska ju då innebära en massa bra saker, tanken. Jag återkommer till första punkten alldeles strax. Men den ska medverka till en ökad sysselsättning. Och vi kan konstatera att sysselsättningen har inte varit så hög i Sverige tidigare som den är nu. Å andra sidan så är det också så att arbetslösheten kanske inte har gått ner så mycket som vi vill, utan tyvärr också är lite på väg åt fel håll. Den ska också möjliggöra relativlöneförändringar, och det här är ju en mycket omdiskuterad punkt. Det är dock inte därför som det står 2 gånger, utan det är nog en ren lapsus bara. Det är ju frågor om detta, om man ska kunna med ett industrinorm, med ett industrimärke, alla ska ha samma lönepåslag, så kan det vara svårt att förändra löneförhållandena, att lyfta upp en grupp till exempel. Det är någonting som har diskuterats som en nackdel då med den här modellen. Nu kan vi se, vi hade ett uppdrag som avslutar 2015, och där man kan konstatera att det trots allt sker relativlöneförändringar i samhället. Det sker förändringar mellan olika yrkesgrupper. Och en viktig del i det är naturligtvis att en hel del av lönesättningen, även om det träffas centrala avtal, så sker ju lönebildningen mycket på lokal nivå. Och där marknadskrafterna kan göra sitt för att höja vissa gruppers löner. Och sen som jag tror nämndes här också, Kommunal träffade då förra året ett 3-årigt avtal, och i detta avtal så fanns det en särskild satsning på undersköterskor. Det är en sån försök till en relativ löneförändring som vi ännu inte har riktigt sett resultatet av, men vi får se om det fungerar. Men grejen var den i alla fall att de lyckades genomföra detta utan att det kom kompensationskrav från andra organisationer. Och det ska man ju då säga att en förutsättning för att kunna åstadkomma något liknande är ju att man inte går till konflikt. För handlar man i en konflikt, varslar om stridsåtgärd och utlöser konflikter, då hamnar man hos Medlingsinstitutet, och där är det märket som är liksom taket. Så det krävs en samsyn där. Det ska också medföra få konflikter, och det tycker vi att vi känns som ett fredligt land. Vi ligger faktiskt ganska bra till också om vi jämför med de nordiska länderna. Jag ska inte gå in mer på det. Och bidra till den internationella konkurrenskraften, det är också ett ämne som jag inte tänker ge mig in på, men det finns att läsa om det i vår årsbok om man vill. Ökad reallön är ju som sagt en av delarna i den här väl fungerande lönebildningen. Det här är en av våra favoritbilder som jag tog med, därför att dels för att det är lite roligt att ha någonting annat än bara text. Och dessutom så är det en sån här bild som vi är väldigt stolta över, eftersom det har varit en reallöneutveckling hela tiden från industriavtalet och framåt. 60% de senaste 20 åren. Vad man kan notera är också att det har varit ganska lite löneglidning under senare år. Det vill säga den här restposten, de lokala löneökningarna. Och riktigt vad det beror på, det är väl ingen som vet än. Trots allt så är det ju så att det finns vissa sektorer utav arbetsmarknaden som är överhettade, där det finns en arbetskraftsbrist, men det har på något sätt inte gett genomslag, i alla fall inte i när det gäller statistiska beloppen på lönerna. Ja, den här normeringen är ju då som sagt vår frontfacksmodell då. Och den bygger ju alltså då på att det inom industrin
parterna inom industrin tecknar avtal först och den resultatet av de avtalen blir sen då normerande för den övriga arbetsmarknaden och det är då kostnadsökningarna i avtalen som är normerande. Man talar ofta om lönenormeringen men det är ju också så att det kan ju finnas andra delar i kollektivavtalen som kostar och som då också får räknas in i de här pengarna. Bland annat har det nu varit under senare år avsättningar till det som kallas för flexpension i Sverige. De här normeringen den utgår ju då från det här industriavtalet som facken inom industrin och motsvarande arbetsgivare träffade 1997, första versionen. Som då ju innebär de har en egen förhandlingsordning. Det betyder också att när parterna inte blir ense där så är det då de så kallade opartiska ordförandena som går in och sköter medlingsuppdraget. Nu har det i praktiken blivit så att de inte kommer överens någon gång innan det blir dags för de opartiska ordförandena att träda in i handlingen, vilket brukar ske en månad innan de här avtalen löper ut. Och då är det ju då ett gäng avtal som träffas. Det är ju inte bara ett avtal utan det är ju flera stycken avtal som då landar på en viss ram, kostnadsram som då sen ska vara normerande för resten av arbetsmarknaden. Man kan konstatera att det är många, dels har ju då de här facken inom industrin har ju åtagit sig, eller de parterna där, åtagit sig i förhållande till varandra att värna det här industrimärket. För alla, de har ju parter också sinsemellan som inte är så att säga facken inom industrin utan en arbetsgivare kan ju ha då andra fackliga motparter. Och då har man åtagit sig i det här industriavtalet att även i förhållande till de parterna hålla sig till den här normen som sätts inom industriavtalet. Och det här ser man också i andra sådana här förhandlingsordningsavtal som finns mellan andra parter. Bland annat inom den offentliga sektorn finns det den här typen av avtal. Och där man också förbinder sig att hålla sig till den här normeringen. Som sagt, den här normeringen stöds ju av det jag precis har berättat om, industriavtalet. Och även LO-samordningen som bidrar till stabilitet här, även om inte LO är med i själva förhandlingarna. Så enas man om hur man ska gå fram i avtalsrörelsen. Svenskt näringsliv har mer och mer kan man väl säga blivit stramat upp sin samverkan och går ut ganska hårt om att det är industrimärket som gäller och ingenting annat. Och sen har vi då medlingsinstitutet i slutet som är det så att man varslar och kommer till medlingsinstitutet, ja då är det normen som gäller i de bud som de medlarna lägger fram. Nu är jag framme vid sista bilden och nu är det bara 13 sekunder kvar utav min tid. Jag vill bara säga det att det är ju naturligtvis så att alla sådana här modeller förr eller senare så blir de ju föremål för diskussioner. Och vi har nu till exempel den här avtalsrörelsen, en låglönesatsning som drivs från LO-förbundets sida. Och där striden står om huruvida de 6,5% som är ramen i industriavtalen ska ligga utanför låglönesatsningen. Om man får lägga på lite grann då för vad den kan kosta eller om det ska ligga inom ramen för detta. Hittills så har de avtal som har träffats landat på 6,5%. Och då ska man komma ihåg att det är parterna som är ansvariga för hur man räknar de här kostnaderna i avtalen. Hemmamarknaden går starkare än exporten. Där har vi ju lite också sådana saker där det kommer upp. Varför ska vi, byggsektorn etc. som går så bra, inte kunna få högre löner? Det finns en diskussion kring det. Facken, de så kallade 6F:en, det är byggnads, elektriker, målare, fastighets, SEKO. En sammanslutning av fackliga organisationer, de har kommit överens om att de ska nu titta på den här modellen och se om de kan hitta på någonting annat. Eller om de ändå tycker att den är bra eller om den kan utvecklas. Har de tillsatt en arbetsgrupp för att göra. Tjänstesektorn växer, industrin krymper. Det är också en sån här fråga som väcker tankar hos många. Om man finns anledning att låta någon annan grupp vara styrande än industrin.
Också någonting som har utmanat en utmaning mot modellen är också det här inflationsmålet. Där ju då många tycker att eftersom inflationen inte tar fart, då behöver ju inte löneökningarna ta fart heller. Lite så. Så att det är de diskussioner som finns, men än så länge så står modellen, tycker vi, stadigt på jorden. Och vi kommer väl se hur den här avtalsrörelsen avlöper nu som är på gång. Än så länge så är det 6,5% som gäller, kan man säga. Tack för mig. Tusen takk skal du ha, Karina. Vi tar nå en pause. Vi er litt grann på ettertid, men 3:05 så starter vi opp igjen og gleder oss til å høre om Danmark og Norge.
Det her, det er en gammel bygning fra 1750-tallet, I kan se her. Og her står der en mand, der næsten lige så gammel. Jeg har været ansat I den bygning som bidjob siden 1981. Lige situationen der, det er en institution I Danmark, som over 100 år gammel. Og det en institution, som vi meget stolte af. Det består af en masse flotte forhandlingsrum. Der faktisk der 42 forhandlingslokaler I den bygning. Og vi lige være færdige med at lave et sammenkædet meningsforslag for 600 overenskomster på det private arbejdsmarked. Og vi havde alle rum I gang samtidig. Det virkelig mange forhandlinger, der sker. Og vi kører I døgndrift, og når vi færdige, så vi til gengæld også færdige. Den eneste, som ansat dernede, det mig, og jeg kun ansat ganske få timer, undtagen når vi forhandler. De andre der, de kommer når der skal forhandles. Vi har tre forligsmænd og en stedfortræder, og det tre, som stedfortræderen, som udpeget af ministeren efter indstilling fra hovedorganisationerne og arbejdsretten. Vores formand, det den danske rigsadvokat. Så har vi en vicepræsident for Sø- og Handelsretten. Vi har en tidligere rigspolitichef, og så har vi en landsdommer. De har papir på, at de udpeget, og de får en masse penge, som ikke løn, som de kan ikke få feriegodtgørelse af det, men de får det som et fast beløb, og så skal de ned, når de bliver kaldt ned. Og det min opgave at sørge for at fordele opgaverne. Formanden har den faste opgave, at når LO og Dansk Arbejdsgiverforening skal have sammenkædet deres overenskomster til et, så skal det være formanden. Og i min stillingsbeskrivelse står der også, at når de der forhandlinger sker, så skal jeg også sende op, der kan jeg ikke sætte nogle af de andre jurister på. Vi har fordelt opgaverne på den måde, at vi har det private arbejdsmarked, først og fremmest martsoverenskomsterne med LO og Dansk Arbejdsgiverforening. Så der en, der tager sig af de offentlige overenskomster. En forligsmand tager sig af det, vi kalder det grønne område. Landbrug og skovbrug, gartneri. Og så har vi en stedfortræder, som tager sig af de små ting, der kommer på det private arbejdsmarked, som ikke har noget at gøre med de store forhandlinger. Så har vi nogle meningsmænd. De får også en del penge, og de laver næsten ikke noget. De bliver sat I arbejde 2 uger hver andet eller tredje år. Og denne gang, der var en af dem, vi helt havde glemt at kalde ind, så der var kun 7 af dem, der var I gang. Men de inde at hjælpe under det her forløb, når det på et tidspunkt bliver sådan, at der skal rigtig mange til I gangen, så både de 4 forligsmænd og meldingsmændene I gang med at forhandle samtidig. Men det kun cirka 2 uger hver andet eller tredje år. De funktioner, vi har, eller opgaver, vi har I forligsinstitutionen, det at mæle, når der skal forhandles nye overenskomster. Og vi skal bare sørge for, at de bliver enige. Vi fuldstændig ligeglade med den danske samfundsøkonomi og alt muligt andet. For det parterne selv, vi går ud fra, at arbejdsgiverne ikke kommer hen og giver noget, de ikke har råd til. Vores opgave at sørge for, at de bliver enige. Så går vi også hen og hjælper på de områder, hvor parterne ikke kan blive enige om at indgå en overenskomst. Altså områder, hvor der ikke overenskomst, hvor de så ikke kan blive enige der går vi også ind og hjælper dem, hvis det kræver, at begge to gerne vil. Når der tæller fornyelser af en overenskomst, så er det ligegyldigt, om de vil eller ej, så kan vi bare kalde dem ind. Og når vi kalder dem ind, så der mødepligt, og hvis ikke man møder op, så bliver man hentet af politiet, og det har vi prøvet. Vi har også fået fjernet folk af politiet. Man må heller ikke, når man kommer ind og forhandler, man må ikke forlade bygningen uden at få lov. Hvis man gør det, så kan man også blive kaldt ind igen. Kan man blive ringet op på en restaurant der, for at vide, at man skal stille om 5 minutter igen. Altså, de må ikke, altså, der nogle ting, som kan lyde lidt gammeldags osv., men det er faktisk alvorligt. Når man kører de der forløb, så bliver det styret af forligsinstitutionen, der har det overordnede ansvar. Og det tager vi meget højtidligt, og hvis ikke parterne spiller med, så må vi have en lovgivning, der strammer, fordi ellers skal vi ikke udfylde vores rolle. Det ikke noget med, at det gør ikke lige noget, kan vi ikke lige få lov til at tage videre. Vi skal køre fuldstændig efter bogen, og sådan det.
Hvis ikke man taler sandt, så kan man blive, så kan vi indkalde arbejdsretten med et halvt døgns varsel, og så bliver man afhørt som vidne af arbejdsrettens dommere, og hvis man så lyver en gang til, så bliver man straffet efter straffeloven. Det der har jeg prøvet så tæt på, at der var en direktør for en arbejdsgiverorganisation engang, som helt han løg, og jeg kunne dokumentere det over for forligsmanden. Så blev han kaldt ned, og så læste forligsmanden den der bestemmelse op i loven, om man kunne blive, man skulle tale sandt, og man kunne blive dømt for efter forhold, og lyve også for arbejdsretten. Og så gentog han spørgsmålet, og så bad hovedorganisationen, om de måtte have lov til at forlade lokalet, og så sagde forligsmanden ja, og den direktør der, han skal også forlade lokalet, han skal også forlade bygningen, og så længe jeg er forligsmand, har han ikke adgang til den her bygning. Så han fik sat nyt arbejde. Så det er den eneste gang, jeg har set den, Mads. De der historier går jo, og jeg har aldrig siden været udsat for, at de ikke taler sandt. Det er ikke altid, de er glade for at fortælle, at vi spørger om nogle ting, men de skal, vi bliver ved, og de skal oplyse det, vi spørger om. Så kan forligsmanden forlange, når han har nogle parter inde, at der er nogle bestemte spørgsmål, de skal snakke om, og noget af det, de ikke kan blive enige om, der kan han sige, at de skal parkere i min lomme. I skal slet ikke snakke om det, og jeg vil have, at I alligevel taler om det andet, selvom I hellere vil tale om det, I er uenige om. Det skal de også rette sig efter, og hvis ikke de gør det, så kontakter vi hovedorganisationen, som så skal tale med parterne, og så kalder vi dem ned igen, og så gentager vi spørgsmålet. Og så plejer de at gøre, som de skal. Så kan vi udsætte i 2 uger, hvis det er nødvendigt. Når der er tale om de helt store områder, som her, hvor det jo drejer sig om 500.000 lønmodtagere, så kan vi udsætte yderligere 2 uger. Og det er noget, vi bruger, når vi laver det store meningsforslag, som desværre er så tidkrævende, så vi bliver faktisk nødt til at udsætte 2 uger og 2 uger igen, bare for at kunne nå det hele, og så er det endda svært til sidst. Så der har vi heller ikke mere tid til sidst. Men altså, vi har en del muligheder, og det bruger vi. Det vi også bruger, det der med sammenkæde, det er næsten udelukkende her, vi bruger det til det store. Men med Danmarks Radio plejer vi også altid at sammenkæde, for de har også 11 overenskomster, de kan aldrig ikke blive enige, de kommer her om 14 dage. Der plejer vi også at sammenkæde, fordi ellers er der altid 1 eller 2 af deres overenskomster, hvor de stemmer nej, og så bliver der konflikt i hele Danmarks Radio. De kan ikke sende, hvis der er 2 arbejdsgrupper, som er i strejke, og de andre ikke strejker. Altså. Så der bruger vi det også, så der er det også meget smart. Og så skal man holde kæft med det, man hører under forhandlingerne fra andre parter. Man må gerne gå ud og sige, hvad man selv har sagt. Men under et forløb, der er det katastrofalt, hvis man går hen og fortæller til sine andre medlemmer eller til pressen, hvad modparten har sagt. Og det er noget for, det er en af de ting, der kan få en forligsmand til at råbe og skrige og skabe sig, hvis det, altså det er sket nogle få gange. Men det er en meget, meget vigtig bestemmelse i loven. Så går jeg lige lidt hen. Jeg har for mange med, så jeg skal kun bruge nogle af dem. Når vi taler om martsoverenskomsterne på det private arbejdsmarked, det vil sige alle overenskomster mellem LO og Dansk Arbejdsgiverforening, så er det sådan, at det, der foregår i forligsinstitutionen, det både drejer sig om forlig og ikke forlig. Alle forhandler først decentralt. Overenskomstens parter sidder selv og forhandler. Kan de ikke blive enige, så kommer de ned til forligsmanden, og så forhandler vi med dem. Så bliver der masser af forlig, og der er også nogen, der bliver enige udenfor osv. Men på et tidspunkt får de at vide meget hurtigt i forløbet, at nu er alt det, der foregår på martsoverenskomsterne, foregår i forligsinstitutionens regi. Det vil sige, at man har ikke lov til at gøre noget som helst med det uden. Men man tænder ned til os, at vi bestemmer, hvad der skal ske med det. Man må ikke sende noget til afstemning. Og man skal i hele taget sørge for at holde os løbende orienteret om, hvad der sker. Så beder vi om status og så videre efterhånden. Men det er både forlig og ikke forlig. Og vi har en løbende koordinering med LO og DA, som har en meget vigtig rolle i det der. De forhandler ikke selv, men de er alligevel med. Og det er der nogen, der for sjovs skyld kalder centralized decentralization. Og det er et meget godt udtryk, fordi de er virkelig med. Men de er kun med hos os.
Vi sørger for at have løbende møder med dem. Det er 2-3 gange om ugen, hvor de fastkommer. Det var kun en halv time hver gang. Men altså, der sker virkelig mange udvekslinger og oplysninger der. De forlig, der så er indgået, de er så en del af det meldingsforslag, som vi så altid fremsætter. Man siger, at vi kan fremsætte det, men vi gør det altid. Det vi så mangler, det er, hvad skal der ske for dem, der ikke er forlig på? Og der gør vi så det på et tidspunkt, og så tager vi LO og Dansk Arbejdsgiverforening ind, og så begynder vi at forhandle med dem om, hvad det er for betingelser, der skal gælde for alle dem, der ikke kan blive enige selv. Så vi laver simpelthen overenskomstbestemmelser for de overenskomster, hvor parterne ikke selv kan blive enige. Og det er noget, der altid er lidt farligt, og i gamle dage, der var det meget få ting, der var det kun lidt med løn osv. Det vi lige har været igennem nu, hvor LO har fået en ny formand, der er meget standhaftig og meget robust og meget dygtig, der har vi også fået fuld løn under barsel til mænd for dem, der ikke kunne blive enige selv osv. Så det her forslag, det fylder 38 sider, så det er ikke kun løn. Der er virkelig mange ting med. Men altså det er, så det man bliver enige om, når man så er fat med den skitse, så ved man så, hvad der skal gælde for dem, der ikke er forlige på. Så er der en hel del af dem, der ikke er forlige på, som måske ikke er medlem af Dansk Arbejdsgiverforening, men det er forbund, der er medlem af LO. Det kan også være en overenskomst, hvor arbejdsgiveren er DA, men det er medlem, men hvor det er et forbund uden for LO. Og det er meget typisk områder, hvor de selv ikke kan bruge de der ting, der er aftalt på arbejdeområdet med 2 kroner og 25 øre i timen osv. Det kan være, at de har 80.000 kroner om måneden i løn. Så der gør vi det, for ikke at presse det igennem det, så tager vi forhandlinger efter den skitse er lavet. Så har vi 4-5 dage, hvor vi så forhandler i døgndrift videre, sammen med alle dem, der er uden for den ene eller den anden hovedorganisation, for at finde ud af, hvad der skal gælde for dem. Og der er så nogle af dem, der får særlige ordninger, som så bliver optrykt som bilag her, hvor der så står, at de får sådan en procentregulering. Men de fleste lykkes det også at få et forlig i stand, hvor man aftaler noget, der passer til dem, som ligger inden for den samme lønramme, kan man sige, procentvis som på industriområdet, men det bliver noget, der passer til deres forhold. Det kører vi så også igennem, og når så hele er færdigt, så fremsætter vi meldingsforslaget, og det bliver sendt til afstemning, og så bliver det enten forlig, eller også bliver det store konflikt. I 1998 fik vi stor konflikt. Der var et område, som var meget ked af det under SAS. Det var første gang, det var lykkedes dem at blive enige, og de var så lykkelige for det, og 98% af deres medlemmer havde stemt ja, men de skulle alligevel ud i flere uger stor konflikt, fordi det blev en samlet stor konflikt. Den her gang var der 13% af slagteriarbejderne, der sagde ja til meningsforslaget. Det vil sige, at der var 87%, der sagde nej, men de har fået det vedtaget, fordi det samlede blev vedtaget. Så det er noget med, at altså det er en for alle og alle for en. Noget af det, der er meget vigtigt for den måde LO og DA arbejder på i dag, det er, at de efter den store konflikt i 1998, hvor de virkelig fik lært, at de skal tale bedre sammen, der er de blevet enige om at lave klimaaftale. De er blevet enige om at få et realistisk forventningsniveau til, hvad samfundet kan bære af lønstigningen. Man skal se på, hvad svenskerne har givet lønstigningen, hvad nordmændene, hvad tyskerne osv. Og det sidder man og diskuterer sammen med Nationalbanken, Finansministeriet og LO og Dansk Arbejdsgiverforening osv. i et statistikudvalg. Og det er de færdige med sådan i tredje kvartal sidste år, hvor de så færdige med sådan en rapport. Og den ligger så til grund for de krav, de stiller i overenskomstforhandlingerne. Og det gør jeg, at der er ikke nogen forbund, der siger, at vi vil have 10 kroner mere i tiden. Altså, det er på et meget mere realistisk niveau, det de stiller. Så de er, og de er enige om beregningerne osv., så det giver en helt anden stemning, end det vi havde i gamle dage. Så har vi den gode ting også, at hver gang et dansk arbejdsgiverforening medlem indgår et forlig, så står der, for en sikkerheds skyld, at det her forlig er en del af forligsmandens meldingsforslag, hvis det bliver fremsat. De har en videre den sikkerhed, at alle danske arbejdsgiverforeningens medlemmer har skrevet under på, at de må ikke godkende et forlig selv, hvis ikke det har været forelagt og godkendt af Dansk Arbejdsgiverforeningens hovedbestyrelse. Og det er jo Dansk Industri, der sidder på den. Så det er Dansk Industri, de godkender alle forlig.
Og selv den her, den sidste omgang, det var tre forlig, der blev underkendt. Hvor de sagde, at arbejdsgiverne var gået for vidt, det blev så bare forkastet, og så måtte vi prøve at forhandle videre, og se om vi kunne finde ud af noget. Så det er noget, man tager meget højtidligt. Altså, vi har ikke behov for at være politi selv på det der område. Det klarer parterne fint for os. Her har jeg så en beskrivelse af selve forløbet med... Jeg skal lige vide, hvor lang tid har jeg tilbage? Du havde sådan... 5 minutter? Okay. Godt. Det der, det viser os af tidsforløbet, hvad er der er foregået. Det starter med deres klimaaftale her i efteråret. Så kører de selv decentrale forhandlinger. Så opsiger de overenskomster, de varsler konflikt. Så kommer der et industriforlig. Siden 2000 er det lykkedes industriparterne selv at indgå den første industrioverenskomst. Der har vi ikke været inde over. I 1998 var vi inde over i 5 uger. Så det. Men altså, det lykkedes der. Og det er så det, der danner rammen, den økonomiske ramme for alle forlig, men også selve lønrammen for de mindste og minimallønsoverenskomster, der er. Men ikke for normallønnen. Men altså en samlet ramme for alle, og så lønstigningerne, det er det, der gælder for minimalløn og mindstelønsområdet. Så blev der bare et konflikt, og så udsatte vi, og så begyndte vi med decentrale forhandlinger. En af dem, vi forhandlede decentralt med, det var den fondfaseområde, der er, overenskomst, der er på normallønsområdet. Og det er noget, der hedder fællesoverenskomsten. Den havde vi inde i 48 timer, før der var forlig der. Og det er den, som så... Altså, den holder sig inden for den samlede økonomiske ramme der, men den viser så rammen med hensyn til lønstigninger på normallønsområdet. De får højere timelønstigninger, fordi på normallønsområdet, der får man ikke mere end det, der står i overenskomsten. Heroppe, der kan man ude på de enkelte virksomheder hvert år aftale, at man skal have noget mere, hvis man har lavet en produktivitetsfremgang, der giver grundlag for det. Her sker den egentlige løndannelse ude på virksomheden. Her sker den i overenskomsten. Så derfor kan man ikke bare give samme lønstigninger. Men den samlede økonomiske ramme begge steder, procentvis, er den samme. Her er det så, at vi begynder at bruge nogle af de der 8 meldingsmænd nogle gange, og det går vi så ikke den her gang, fordi vi havde for travlt til dem. Og så begynder man med centrale forhandlinger her. Jo, lige før de centrale forhandlinger der havde vi mindet en uge, og så havde vi mindet også her til sidst. Altså her er det, de centrale forhandlinger begynder med LO og DA. Det var en søndag kl. 18, og fredag morgen kl. 6.30 var vi fattige, og der havde været 2 gange 4 timers pause undervejs. Så jeg var ikke meget værd. Jeg skulle da sidde ind som eftermiddag, og jeg kunne ikke rejse mig fra stolen. Jeg var sådan fuldstændig tom, så måtte jeg bare sidde der en time, og så kom der nogen eller en kan kaffe i hovedet på mig, og så blev jeg kørt ind i taxa. Så skulle vi møde næste dag igen jo. Her er det så, at vi begynder at forhandle med dem udenfor. Altså det der, det er skitsen så, for det der gælder, hvor der ikke er forlig. Og her forhandler vi så med alle dem uden for DA og LO. Og så fremsætter vi det samlet, og så bliver det vedtaget. Og nu skal jeg prøve at skynde mig lidt. Her har I afstemningsresultaterne for siden 98. I år var der en stigning helt op til 51% stemmedeltagelse. Så stor den ikke været siden 70-tallet. Det er fordi, der var mange, der var sure over over resultatet. Men det er også fordi, man er begyndt med det efter 2012, hvor man sagde 29%. Det er lige ved, at det bliver et demokratisk problem, at der er så få, der stemmer. Og så begyndte man at lave en kampagne i HK og så videre. Man har også lavet digital afstemning, og man har gjort det meget nemmere nu. Så vi kommer altså op på 51%. Og nu kan I se, hvor problemet er. Her har I, det der, det er fødevareforbruget, det er slagterierne. 13% sagde ja. Det er ikke mange. Danmarks største fagforening, 3F, 40% sagde ja. Det vil sige, 60% stemte nej der. Og hvis man tager dem, der stemte nej, og ser på, hvor mange stemmeberettigede de havde, så svarer det til halvdelen af alle LO's medlemmer. De havde flertal for et nej. Alligevel bliver det stemt hjem som et ja.
Og det er, det er der nogen, der synes er et problem. Og det er det, jeg har nævnt som noget af en udfordring. Det er, altså, det er derfor, det er meget, meget vigtigt, når vi forhandler sådan en ting her, hvor man presser noget ned i hovedet på folk. Der er det meget, meget vigtigt, at man forsøger at få forlig på næsten alle. Vi har været helt op på, at 98% af LO's medlemmer var omfattet af forlig, inden vi lavede centrale forhandlinger. Den her gang var vi kun op på 92%. Så det der, det bekræfter, at vi skulle have presset mere på for at få nogle flere forlig igen. Altså arbejdsgiverne skulle have givet sig lidt mere. Og det der var meget risikabelt. Hvis ikke HK havde fået en meget, meget stor stemmedeltagelse, de havde 15% i fremgang næsten. Hvis ikke de havde fået det, så var det blevet forkastet det her. Så det er meget vigtigt. En anden ting, der er vigtigt, det er altså også, at man sørger for, at der ikke er nogen, der bliver trynet. At man simpelthen, hvis der er noget, hvor man kan se noget, der er nogen, der er meget, meget imod noget der, så skal man ikke bare, fordi man kan få flertal imod dem, og så sige, så får vi det igennem. Altså, så må man prøve at sige, det bliver så ikke den her gang. Det er sådan en vigtig ting, og det er noget, der er specifikt for jeres område. Så det skal man ikke putte ind i sådan en sammenkædet medlemsforslag. Så der sidder vi og diskuterer forskellige ting. Og så har vi nogle parter uden hovedorganisation. Der er nogle af dem, der er meget, meget imod at blive omfattet af det der medlemsforslag, og de bliver der alligevel. Og det er der nogen, der mener er ulovligt, i strid med europæiske menneskerettighedsdomstoler, det er sikkert rigtigt. Så derfor prøver vi at undgå det, så meget vi kan. Og det gør vi blandt andet ved, som vi har gjort her sidste gang, og hvor vi oversætter det til nogle procentvise stigninger og prøver at få lavet nogle forlig, der passer til. Så det var det. Vi er meget glade for vores model, og regner kun med, at der skal være de her småjusteringer. Velkommen til at lave en tilsvarende model, men vi er ikke af med modellen, for den giver fred. Det er godt. Ja. Tusen takk skal du ha. Nils Dahlseide er riksmekler i Norge. Han er også sorenskriver i Sør-Østerdal, langt inn i skogene, der han dømmer ulvejegere. I fjor så redigerte han jubileumsboka for riksmekleren gjennom 100 år. Fred er dog det beste. Dahlseide, vær så god. Takk. Takk for muligheden til at have en dialog om et tema, som jeg er noe mer enn middels interessert i. Det er sånn at jeg ble veldig glad når forskningen viser at den norske riksmekleren på enkelte punkt har spesielt kompliserte utfordringer. Det stemmer med min egen opplevelse i perioder. Så det var bra. Jeg skal si litt kort om institusjonen først, og så kommer det en del av de temaene som det har fokusert på. Og det er veldig bra at FAFO har fokus på dette her og arbeider med det. Jeg mener det er en veldig viktig del av norsk samfunnsliv, og det har stor betydning for veldig mange. Riksmekleren er til for partene og for samfunnet. Det er altså to viktige brukere til det arbeidet som vi gjør. Og samfunnsoppdraget det er å mekle, eller gjennom mekling, og bidra til at arbeidsfreden opprettholdes i så stor grad som mulig. En total arbeidsfred er etter mitt skjønn urealistisk, og neppe heller ønskelig. En konfliktrett som bare er abstrakt og ikke i bruk, vil neppe virke regulerende og få den effekten som det samlet sett er tenkt å ha. Det er slik at vi kan bidra til å løse de sakene som egner seg, men det er veldig viktig å forstå at vi kan aldri løse en interessetvist hvor en eller begge parter ser seg mer tjent med en konflikt enn med en minnelig løsning. Det har sin forklaring i partenes autonomi, og det er partene som bestemmer hvorvidt et forslag eller en eller annen modell til en løsning er bedre enn alternativet. Det er helt fundamentalt viktig å forstå at
det er partene som bestemmer om det er mest tjent med en, og det resultatet en konflikt kan gi, eller det resultatet vi kan få til ved en minnelig løsning. Som organ så er vi en del av forvaltningen. Vi er administrativt underlagt Arbeids- og sosialdepartementet, og får våre budsjettmidler derfra. Det er svært viktig for vår institusjons evne til å løse samfunnsoppdraget, at vi er uavhengig av departementet som utøver partsfunksjoner for staten. Så det er jo slik at staten er jo ikke bare lovgiver og samfunnsaktør, men er også arbeidsgiver. Det er veldig viktig at vi er uavhengig av partene i arbeidslivet, altså at ingen av oss som megler der har noen tilknytning som gjør at det er grunn til å tenke at vi skulle la oss påvirke av en partside i større grad enn andre. Det er tosidig krav, altså det skal både faktisk være slik, men det er ikke nok, det må også oppfattes slik, dersom den legitimiteten og tilliten som er nødvendig for oss skal være til stades. Likevel så merker vi her at man kunne velge noen megler som, selv om partene ikke støtter det, hvis jeg forstår det riktig. Jeg vil alltid forelegge partene aktuelle mulige meglere, men det er ikke slik at de bestemmer det, og man kan heller ikke ved å erklære mistillit fjerne en megler. Men de parterne der er innstillet til mistillit, det skulle legges. Ja, men jeg tenkte på Sverige her nå. Ja. Men ikke sant, jeg legger stor vekt på det partene sier, men de kan ikke definere hvem som skal megle. Kristin Andersen fra Arbeidslivets Rett skriver at det er en forutsetning for at det offentlige meklingsinstituttet skal kunne ha en misjon, at dets leder ikke bare har innsikt og erfaring, men dessuten er i besittelse av en uanstrengte selvfølelsesmyndig uavhengighet. Jeg prøver å etterleve dette, men det er litt vanskelig. Jeg må innrømme å ha litt rolleforståelsesproblem der, men han er i hvert fall inne på det med uavhengighet. Og den har flere perspektiver, fordi at det må oppfattes slik av partene, men også samfunnet må oppfattes slik, og myndighetene. Og det er at med den trepartsmodell vi har, samarbeidsmodell vi har i Norge, så må det være tillit i alle sider. Og den må være ensidig, ellers så uteblir effekten. En ting er at partene må kunne stole på meg og dem som megler meg med, men jeg må også kunne stole på deg. Og det samme, det tar lang tid å bygge tillit. Det som Yngve Haagensen sier, at tillit er som et moseteppe. Det tar mange år å gro til, men det er fort å tråkke stykker. Slik at hvis trepartssamarbeidet skal fungere, så er det fundamentalt avgjørende at det er gjensidig tillit mellom myndigheter og meklingsinstitusjon, og gjennom det så kan vi bidra til å skape arbeidsfred. Det er også en ting som ikke skal undervurdere, og det er at partenes tillit til myndighetene som samfunnsaktør er veldig viktig. Jeg har vært i mange andre land og undervist i mekling og institusjonsbygging, blant annet sist i Romania, og det ga i hvert fall med en forståelse utover det jeg hadde før jeg kom dit, at det er ingen selvfølge, det er ikke naturgitt eller medfødt at den tilliten er der, for det er klart at i prinsipp kan myndigheten treffe avgjørelser som gjør at verdien av det du har forhandlet fram kan bli redusert. Så det at man har en forutsigbarhet og gjensidig tillit der, det er veldig viktig. Og det samme har jo da dette med tillit mellom partene over tid, og det er viktig at det må være over tid, fordi vi møtes hvert andre år, og det ligger litt i sakens natur at hvis du har en one-shot-forhandling med en, så vil din egen adferd ikke være avhengig for hvordan det går i fremtiden, men hvis du skal møtes hvert andre år, så vil det å finne på veldig lure ting kunne straffe seg ved neste revisjon. Det er også en annen dimensjon som jeg vil ta frem, og det er det at man har nok i Norge stor tillit til at, og det gjelder ikke til forskjell fra nordiske land, men man har en stor tillit til at for det tilfellet at noen skulle handle annerledes enn det man har avtalt, så kan man stole på de institusjonene som løser tvister, at de er ukorrupte og vil sørge for at det blir samsvar mellom det avtalte og det faktiske. Så alt hviler til sist på et grunnfjell av samfunnsmessig tillit, og der ligger det store, etter mitt skjønn, økonomiske og velferdsmessige verdier, som jeg tror at man lett vil undervurdere, helt til man mister det. Det er i hvert fall min lærdom når jeg har vært ute og undervist i andre land. Vi har kun kompetanse til å behandle interessetvister, naturligvis, ikke rettslige tvister. Det hører under arbeidsretten, men det er likevel en viss faktisk sammenheng. Noen ganger så vil meklingsresultatene hos oss lede til uenighet som bringes inn for arbeidsretten. Det er jo ikke helt optimalt å skrive avtaler klokka
7 om morgenen etter å ikke ha sovet. Man ville jo ikke primært valgt det frivillig hvis man skulle gjøre et komplisert arbeid og si at sørg for å være stuptrøtt, så går det bra. Men det er nå en tradisjon vi har, så med den risiko det har. Og det hender også at arbeidsrettens avgjørelser oppfattes av partene til å være slik at den rettstilstanden må endres, og det kan kun gjøres ved å rette opp i forhandlinger. Så på sett og vis, Jakob, så er vi avhengige av hverandre hvis vi skal ha et sikkert levebrød over lang tid. Oppgaven vår er jo lovbestemt, det er veldig viktig, det er jo ikke et selvvalgt mandat. Det kan egentlig hvile på, etter mitt skjønn, hvile på to pilarer. Lov eller samtykke. Samtykke er også et viktig rettsgrunnlag i landet vårt. Vi skal mekle interessetvister og i samsvar med bestemmelsene da, i loven. Og så står oppgaven i detalj. Mekleren skal innhente alle opplysninger som nødvendige og forsøke å oppnå enighet om et rimelig forlik. Det den lovbestemte samfunnsoppgaven. Det betyr ikke at vi ikke har noen annen funksjon, men det den lovbestemte samfunnsoppgaven. Det står ikke et forlik, men det står et rimelig forlik. Jeg skal ikke detaljere det, men det ikke valgt i blinde. Det altså noe man har tenkt gjennom. Jeg har ansvar for meklingsinstitusjonen, og vi har 6 kretsmeklere, 10 varierende litt, meklere som vi kaller inn. De kalles inn til den enkelte mekling og innehar andre stillinger i samfunnet. De aller fleste for tiden dommere, og det har litt å gjøre med at etter hvert som fenomenet rettsmekling har vokst fram i domstolene som alternativ tvisteløsningsmodell, så får vi ganske mye informasjon om hvem som dyktig i meklingshåndverket i rettslige tvister. Og sannsynligheten tilsier at er du interessert i og flink til det, så er sjansen stor for at du vil også lykkes i interessetvist mekling. Men meklerne er bare meklere. Det en ren meklingsfunksjon, ikke statistikere, eller matematikere, eller økonomer. Oppnevnt av kongen, og vi har en fast stedfortreder for meg. Jeg innstiller når vi skal finne nye meklere, og jeg lar alltid parten i arbeidslivet få uttale seg. Det ikke noe lovbestemt at jeg skal gjøre det, men det egnet til å gi økt legitimitet og tillit at man får anledning til å uttale seg. Jeg vurderer naturligvis den begrunnelse for det synspunktet som kommer inn. Men jeg synes det er en god skikk når du skal bygge et tillitsskapende system. 1-2 kontoransatte, Anne som sitter her, fast fullstilling, og så har vi har vært 2 i perioder, men nå har vi en del vikarer og systemer i og med at vi er som en brandstasjon, det full utrykning, og da det voldsomme mengder, og så det flatere ut igjen, så vil det være uensiktsmessig å ha en sånn helt flat bemanning. Som jeg sa, vi har ingen økonomer, statistikere eller andre med tilsvarende kompetanse. Det nok rettsgrunnlag for at vi kan søke bistand og slike, men vi bemannet ut fra oppgaven vår, som å mekle. Mange før meg har hatt denne stillingen i hovedstilling. Jeg har i tillegg å være sorenskriver, og i 2017, som mellomår i Norge, så har jeg kunnet sitte ganske mye i retten, fordi man både i privat og offentlig sektor har funnet ut at vi klarer oss uten megling, men i 2018 forventer jeg meg at det blir veldig lite sorenskriverarbeid og veldig mye arbeid i grensen 3. Det som fordeler sakene på meklerne, naturligvis, og vi tar etter hvert hensyn til at vi noen ganger 2, noen ganger 1. Vi prøver å spesialisere oss litt, innenfor luftfart for eksempel, innenfor offentlig sektor, innenfor frontfaget, og det er fordi at for det første vi kan ikke risikere at vi langvarige meklinger hvis en får forfall så stopper opp, og det andre er at vi må bygge kompetanse som kan respondere adekvat på det som skjer, og det er bedre å være 2 som trøtt enn bare 1 som trøtt. Ved streiker så vil hovedregelen være at det den samme mekleren som tar imot partene når meklingen er over, som hadde meklingen. Men under tiden kan de bytte. Viktig å forstå landskapet rundt. Altså, vi har ingen særlig betydning egentlig, hvis det ikke var for at det var organisasjonsfrihet, faktisk reell organisasjonsfrihet, rett til å bruke arbeidskamp, og at den godt rettslig verna, og at det en bærekraftig maktbalanse over tid. Uten det så ville vi hatt en helt annen situasjon. Så det viktig å forstå at vår funksjon beror på det som samfunnet øvrig har av institusjoner og systemer og strukturer. Og derfor så vil det være forskjell mellom land. For hvert land må finne sin optimale løsning, og den må rime med det øvrige systemet vi har. Jeg bare tar det opp at det en norsk statsviter som heter Dahl, han bodde i USA og forsket der, han sier at all makt må ha en motmakt. Hvis ikke, så vil den mektigste kunne komme på avveie. Så det tror jeg veldig viktig en viktig erfaring.
I Norge så det viktig at vi har retten til å forhandle. Man skal heller ikke undervurdere plikten til å forhandle. Og der jo et veldig viktig punkt. Det var en bekymring ved arbeidstvistlovens tilblivelse om det ville være for lett å bare komme til mekling, altså at man rett og slett ikke hadde reelle, fullstendige forhandlinger, men bare dumpet hele saken inn i mekling. For lettfint. Og det kan godt være at det kan være noen ganger at med få meklingssaker som kunne vært bedre gjennomgått i forhandlinger, så vært bedre opplyst gjennom en mer omfattende forhandlingsprosess. Det kan godt være. Jeg skal komme tilbake til det og jobbe litt med det. Det i utgangspunktet partenes eget ansvar å løse sine interessetvister, og vår bistand subsidiær. I Norge så gjelder jo forhandlingsstyrkeprinsippet. Det viktig å forstå det bakteppet for vårt arbeid. Og innenfor rammen av rettslige beskrankninger så kan du kjøre motparten din i senk, enda med store konsekvenser for tredjepart. Det ikke noen andre rettsområder vi kjenner til hvor du kan ha slike muligheter. Tvungen lønnsnemnd en beskrankning, frontfagsmodellen en beskrankning, potensielt erstatningsansvar, men hvis vi sammenligner med alminnelig avtalerett, så vil du sjelden kunne bruke såpass kraftig kost for å få motparten til å gå med på dine vilkår. Det viktig å forstå det i et større perspektiv. Det vi har i verktøykassa vår innkalling til tvungen megling, altså det ikke frivillig megling, sånn som det i rettsmegling. Vi kan nedlegge midlertidig forbud mot arbeidsstans, og det gjøres i regelen med alle viktige meklingssaker. Vi kan anmode partene opplysninger, og som i Danmark det sannhetsplikt knyttet til det. Vi kan innhente opplysninger fra andre kilder. Vi kan fremlegge forslag og bestemme jo i tilfelle innholdet. Og vi kan la være å fremlegge forslag, det heller skal heller ikke undervurderes som verktøy. Ofte vil en part at vi skal legge frem et forslag som man tenker at kan virke tvingende på motparten. Men vi kan la det være. Det en konkret og individuell vurdering fra sak til sak. Vi har ulike meklingsfaglige metodikk vi kan bruke og kompetanse. Og vi har stor tillit hos partene, noe som gir oss stor innflytelse. Vi kan dele opp i prosessuell og materiell innflytelse. Prosessuelle effekter at vi bestemmer jo rekkefølgen av meklingen. Vi kaller jo inn til mekling når vi har meklere og lokaler på plass. Det ikke automatisk slik at det best i tid først i rett. Det beror på situasjonen. Og vi jo avgjørende av betydningen for frontfagsmodellens gjennomslag. Rekkefølgesituasjonen fundamentalt avgjørende ved at industrien forhandlet først, og at det en bestemt rekkefølge deretter som omforent. Vi har av og til diskusjoner om meklingsdagen og fristutløpene, men stort sett blir vi enige, men noen ganger må vi altså bestemme det. Og det oftere enn før at vi må mekle selve berammelsen. Rettsgrunnlaget for frontfagsmodellen, det jo samtykke. Partene jo enige om frontfagsmodellen. I alle holden utredninger så det jo bred enighet. Og når jeg møter partene og vi starter å planlegge meklingssesongen, så det enighet mellom partene om rekkefølgespørsmål. Det kaller vi samtykke, og det et meget solid rettsgrunnlag for vårt arbeid. Og verdien av trepartssamarbeidet, det styrker jo frontfaget. Det ingen som har utfordret meklingskøprinsippet enda, det har vært forsøkt en gang, men ble hentet inn av sine egne, sånn at ingen har iverksatt arbeidskamp uten at mekling faktisk har funnet sted. Materielt så vil vi neppe fremlegge forslag til meklingsløsning som klart bryter med frontfagsresultatet. Rammen altså retningsgivende, ikke innretningen, og den heller ikke gulvertak, men den retningsgivende, så blir det jo meningsløst, og vi vil heller ikke legge fram forslag som bryter med nasjonale og internasjonale rettslige normer. Og det ingen tvil om at Rikslønnsnemndas praksis har betydning for meklingsinstitusjonens arbeid. Partene gjør jo overlegninger om faren for å gå i klappfella etter stedet eller ikke, og deres agering har betydning for hvordan det skjer der. Og i og med at Rikslønnsnemnda veldig sjelden gir noen premie, så vil jo det virke disiplinerende under meklingen og ha betydning for vår strategi som meklere og for partenes agering. Partenes generelle lojalitet mot frontfaget styrker meklingsinstitusjonens arbeid. Det viktig at det bygger på et interessefellesskap. Det ingen av partene, av de dominerende partene, som egentlig interessert i anarki og kaos. Så det er ikke av godhet at man har denne ordningen, men det fordi det en grunnleggende interessefellesskap i det. Og det som Paul Berg sa i Sarpsborg-uken 6. september 1938, gullhønen slaktet under kampen, så har seieren her en liten glede av sin seier. Det tror jeg mange innser. Derfor så må vi ha et system som er bærekraftig over tid. Og dette er styrka ytterligere respekten for frontfaget ved dette at det nå kommuniseres ut, altså den samlet anslag på årlig lønnsvekt i industrien, etter at frontfaget er avsluttet. Det har betydning for
lojaliteten. Så til dette med fredsmekler og lønnspoliti, flere som tar opp det. Er det forenlige eller motstridende oppgaver? Min erfaring så langt er at det ikke oppstår noen formålskollisjon. Jeg har ikke hatt noen megling der jeg har følt at jeg har måttet velge mellom å være politi. Jeg vet ikke om politibegrepet er helt... Jeg har politiets spesialfag, jeg har litt annen oppfatning av politibegrepet, men jeg skjører ikke hva som menes. Men jeg har ikke opplevd det en konkret mekling, at jeg måtte velge mellom de to oppgavene. Det skaper i seg selv arbeidsfred at frontsvalgsmodellen er omforent, og legges til grunn at alle respekterer den. Det er jo særlig når vi berammer meklingen, rekkefølge spørsmålet, og når vi skal legge frem forslag at dette kommer på spissen. Og min oppgave er å ha mest mulig arbeidsfred. Det betyr ikke nødvendigvis arbeidsfred i den konkrete meklingen, hvis det er bedre å la det gå til konflikt, og så vil det kunne gjenskape mer arbeidsfred, som det finnes eksempler på, så må jeg vurdere det. En annen ting jeg vil nevne, betydningen av faktagrunnlaget, en høy grad av felles virkelighetsforståelse, det er fundamentalt for vårt arbeid. Gjennom kontaktutvalget og TBU så legges det en, som er veldig vidt representert, det er høy grad av representativitet og legitimitet, det gjør at vi kan starte med et materiale i diskusjonen som er troverdig, og som de fleste vil holde seg til. Det at vi har et gjennomsiktig, transparent og egalitært samfunn, hvor kontrollbehovet møtekommes, genererer tillit. Trepartssamarbeidets verdi, det fører til at det har stor betydning for partenes handlingsvalg. Det er ingen tvil om at det virker disiplinerende, for der ligger det verdier langt utover den enkelte detalj i et lønnsoppgjør. Hyppige evaluering av frontfagsmodellen, meget viktig, og at den da er at det er bredt sammensatt, og høy grad av legitimitet, det er veldig viktig. Samfunnsendringer må vi møte med at vi da revurderer om modellen er brukbar. Og vi må være åpent for endringer når det er behov for det. Så det som vi kan si da, det er at gjennomføringsmåten for frontfagsoppgjøret, rekkefølgen, bruken av meklingsverktøyene, statsoppgjørene i offentlig sektor, alt det fører til at vi kan løse oppgaven, og det fører til ønskede samfunnsmessige effekter. Jeg skal bare hoppe til en ting, om det er behov for andre verktøy. Jeg har startet et arbeid der jeg har kontakt med de to som vi alltid starter med, frontfaget, LO og NO, om ulike ting vi kan forbedre. Det ene er forberedelse til mekling, størst mulig grad av reelle forhandlinger før mekling, forskjeller mellom tariffområder, tilrettelegge for at alle krav har vært gjenstand for forhandling, håndtering av meklingskø, utsettelse av meklingsmøter etter omforente kriterier, og andre forhold som kan øke sjansen for at vi skal lykkes. Det var det. Tusen takk skal du ha. Vi er litt etter på tid, men vi har noen minutter til noen spørsmål og samtale. Hvis de som har innledet vil sette seg her oppe, så får dere hver deres mikrofon. I Nord-Sør-Norge. Ja, vi har hørt fire spennende innledninger, og vi har hørt fra tre forskjellige land hvordan meklingsinstitusjonen er bygget opp, og hvordan den fungerer. Noe av det Dalseide, som talte sist nå, sa, var at rollen som politi ikke var så fremtredende. Og kanskje også at enigheten om frontfagsmodellen gjorde at politirollen ble en litt annen. Jeg synes også jeg hørte fra Danmark at fokus var å la partene bryne seg mot hverandre, og ikke så mye på hva som var godt for dansk økonomi. Men la meg spørre innledningsvis, denne kjedingen som dere har, den sikrer vel at mange av de mindre grupper som gjerne vil ha mer enn de andre, holdes under kontroll, og dermed at lønnsutviklingen samlet sett blir kontrollert. Altså, når du har danske arbejdsgiverforeningens medlemmer, så er der ikke noget problem, fordi deres danske arbejdsgiverforeningens bestyrelse skal godkende alle forlig.
Så der vil de selvfølgelig sikre det. Det altså, vores opgave er at skabe forlig, men det er klart, at hvis, når vi er færdige med den her forhandling, nu skal vi have en forhandling her næste uge, hvis der så kommer en part på det private arbejdsmarked og siger, at vi vil have 10 kroner mere i timen, så vil forligsmanden sige, at det er fint nok, og det kan du prøve at se, om du kan få igennem, men du får ikke mig til at kæmpe for det. Det kan jeg ikke gøre, når jeg lige har været med til at aftale et stort forlig på det private arbejdsmarked med det der niveau. Så det der niveau, der er lavet der, det er det, som der er realistisk, at arbejdsgiveren går med til, og jeg vil ikke kæmpe aktivt for noget andet. Men er det heller ikke modarbejde, at de har lov til at gøre det selv, hvis de vil. Ja. Så på den måde, kan man sige, der betyder det også lidt ikke, men altså, vi har der egentlig mellem nogen, der får mere, fordi de kan begrunde det. Altså, vores opgave er at få forlig, og vi har nogle arbejdsgivere, som ikke siger ja til noget, hvis ikke de har råd til det. Og vi har nogle lønmodtagere, som jo skal sørge for, at de ikke får mindre, end de andre har fået, med mindre der er nogle særlige grunde til. Ja. Så det er ikke en egentlig politifunktion, men altså, det er klart, at alle ved, hvad det er, procenten er. Til næste år kan det godt være, at vi lige har glemt det, men lige her nu kan vi godt huske de nøjagtige detaljer med, hvor niveauet ligger. Er det nogen, som har spørgsmål fra salen, så er det også rum for at tage det. Har vi mikrofon også? Ja. Skal vi se? Ja, det var på. Det var til Dalseide. Du nevnte at et viktig grundlag for ditt virke var organisationsfriheten, så lurte du kunne fortælle lidt mere om det, og da specielt hvorfor den negative organisationsfriheten spiller en rolle. Altså, jeg skal ikke gå noe detaljert ind i det, men du kan sige, at hvis du sammenligner med land som ikke har kanskje tilsvarende reell og faktisk mulighet for organisering, og heller ikke tilsvarende organiseringsgrad, så vil du ikke få den samordningseffekten for det første, og du vil heller ikke få det maktbalanseprinsippet, og da vil det landskapet som meglingen skjer i være en helt annen. Så, men det består jo av masse detaljer her, ikke sant, underliggende, så vi vil ikke fremheve noen spesielt i forhold til noe annet, men den ordning vi har, summen av den ordning vi har, summen av det folkerettslige vernet rundt det vi har, danner et landskap rundt meglingen som gjør at den blir bedre enn om vi tenker oss det borte. Jon Erik, og skal vi kanskje samle opp noen spørsmål? Stein tegnet seg. Ja, Jon Erik fra Fafo. Et spørsmål til kanskje til den svenske mekleren. Det ble ikke nevnt her, men Sverige er jo det eneste landet som, ikke, som for lengst har sluttet å ha uravstemning over avtaleutkast. Hva betyr det for mulighetene til å skape enighet? Det er det ene. Man kunne jo tro at det er enklere for de sentrale partene å bli enige når man ikke har et bakland av medlemmer i ryggen som kan protestere, og at man kan bruke dette kortet i forhandlingsøyemed. Det er en diskusjon vi av og til har i Norge. Så til danskene, en så sterk sammenkjedning, hvilket rom og er det tema i Danmark, hvordan man kan få til relative lønnsjusteringer, slik det ble henvist til i oppdraget til den svenske, og som også er et sentralt tema i de norske forhandlingene. Hvordan håndterer man det når man har en så sentralisert avstemningsprosedyre? Stein Elju. Takk. Stein Elju, pensjonist. Det er egentlig en kommentar i forlengelsen av en som stilte spørsmål ved, eller om forhold til organisasjonsfrihet. For i det folkerettslige vernet av organisasjonsfriheten så ligger det også normer som er en begrensning på meglingsinstitusjonenes kompetanse. Og det kjenner vi fra norsk side gjennom langt flere år som utelukkelse av koblingsadgangen som et tvangsmiddel. Og danskene vil kjenne det igjen som et tema som har vært et diskusjonstema både med ILO og med ikke menneskerettighetskonvensjonen av domstolen, men den europeiske sosialpakten. Og hvor den danske ordningen først i 2014
ble akseptert som forenlig med sosialpakten, fordi den var en konsensusmodell, og ikke noe som man da kunne tvinge på uvillige aktører. Nå vet jeg ikke hva empirien er i Danmark på det, det var ikke det som var poenget, men det er altså et bakenforliggende organisasjonsfrihetsteppe her, som har noe å si for hvordan disse institusjonene kan fungere uten å tråkke over grenser på det området. Er det flere spørsmål vi skal ta da før vi ber et spørsmål her kanskje? Det er Clement Rønning Aabye, jeg er forhandlingssjef i Unio. Jeg er lærer og sykepleier og en politi og røvere. Men for å komme til poenget, i Norge så har vi et partssammensatt teknisk beregningsutvalg som forbereder oppgjøret og som vurderer det i etterkant og som gjør dette årlig. Og følgelig så kan man av statistikken da se om frontfagsmodellen fungerer i etterkant og etterprøve faktisk hvordan det har gått. Hvordan er det i Sverige og Danmark? Da tar vi noen oppsummerende svar på dette. Vil du begynne da, Seide? Jo, jeg skal svare på. Og så det siste var jo i Sverige og Danmark. Så. Det var flest spørsmål til dem, ja. Tror vi lar de svare for seg først. Vi gjør det. Da fortsetter vi med Sverige. Men jeg vil gjerne si at jeg helt enig i alt som Stein Ebju sa. Det nettopp det som bakteppet. Og det har betydning både for at Norge må følge folkerettslige normer, og vår legitimitet avhenger av at partene oppfatter at vi gjør det. Vær så god, Karina. Ja, jeg tar sista frågan først, for den första måste jag nog få be upprepad på mig för att klara av. Men det här med utvärdering så efteråt, det är som jag sa, i grunden är det ju parterna som räknar på sina avtal, vad de kostar. Naturligtvis i den utsträckning medlare är inblandade så och man har den här ramen att hålla sig till, så måste man ändå ha någon sorts känsla för vad som är rimligt om det ligger utanför eller inte, men detaljer om varje avtalsområde, det sitter ju parterna inne med, hur många som berörs till exempel av förändringar i arbetstiden och vad det kan tänkas kosta i slutändan. Så där är det ju parterna som får så att säga hålla i den här förhandsberäkningen. Sen i efterhand så har vi vår statistik, och då kan man ju se, inte på avtalsområde men däremot övergripande och på yrkesområden och så, hur löneutfallet faktiskt har blivit. Och vad man kan konstatera är ju nu, det ligger ju lite grann över avtalade löner. Det finns ju en löneglidning som sker ute i de lokala förhandlingarna. Men det är ganska liten och den krymper ihop lite grann kan man säga också. Det blir mindre och mindre och det följer väldigt väl det centralt avtalade utrymmet, även om det då ligger en liten grädde på moset som vi brukar säga här i Sverige och på det. Sen ställer du en fråga som jag inte riktigt förstod. Men det är ju intressant, du spurt mig om att upprepa. Ja. Dalsheide kan det kanskje hjelpe meg. Men av og til har vi diskusjoner i Norge om betydningen av uravstemningen. Det vil si at medlemmene innenfor et avtaleområde, altså arbeidstakerne, skal stemme over avtaleforslaget. Mm. Og det kan jo forkastes. Mm. Og det kan brukes som et forhandlingskort for arbeidstakersiden, for eksempel, til å si at nei, dette kan vi ikke komme hjem med. Mm. Og da vil man ofte tenke seg at når man ikke har uravstemning, slik som i Sverige, at det er mye lettere, enklere for arbeidsgiverne da, å oppnå et kompromissforslag som er i, kanskje i deres interesse. Men når man på en måte helt har glemt at det fantes noe slikt, og man synes det fungerer godt i Sverige, så er det interessant i seg selv, men... Ja, men det er jo naturligvis alltid så den som förhandlar har ju någon form av mandat bakåt ifrån sina medlemmar.
Och även om man då inte har en stor församling som röstar om varje förslag så i slutändan så vill ju till att de som för förhandlingarna har sina medlemmars förtroende, och visar sig att man gång på gång då inte infriar förväntningarna, så blir man ju utbytt mot någon annan. Det är ju så det fungerar. Och när det gäller arbetsgivare, jag tror inte att arbetsgivarna rent generellt kan dra någon sorts fördel av att man inte har någon bredare avstämningar på arbetstagarsidan. Det har jag svårt att se framför mig. Men sen är det ju, nu har ju också, om vi nu ska tala om det här med att man kan hålla löneökningar inom den här ramen som då industriavtalet sätter utan att man tvingar på någon någonting, så är det ju så att arbetsgivarsidan har ju nu en ganska hård sammanhållning och vakar på sig, så att även om det då kanske finns områden där utrymmet för löneökningar är lite större än på industrin, till exempel om vi pratar byggsidan eller någonting annat, så hålls de tillbaka av sina egna då inom svensk näringsliv. Man släpper liksom inte igenom avtal som ligger på en annan nivå. Och sen vet alla, det finns ju också då det här, man kan inte gå ut i konflikt, för då hamnar man i medlingsinstitutet, då hamnar man hos oss och hos medlarna, och då får man automatiskt taket på köpet. Så det finns liksom, det är någon sorts samverkan där över hur alla bevakar den här modellen. Och det bygger ju också sin tur naturligtvis på, som jag tror jag var lite inne på här, att det finns en god organisationstäckning. Att det är tillräckligt många som är medlemmar i de fackliga organisationerna och att det är tillräckligt många som har kollektivavtal på arbetsgivarsidan. Vi får kanske höra med svenska organisationer om de har någon debatt om uravstämning, Jon-Erik. I Danmark så trenger man väl också ett gott statistikgrundlag, bland annat för att justera... Jag får tre spørsmål, så jag önskar inte fair för dig. Nej, jag skulle bara gjenta det ene, men varsågod. Jag hade ett tilsvarende problem med dig. Altså, jeg kunne simpelthen ikke høre, hvad du sagde. Så kiggede du på Niels og tænkte, så er det kun damp, du taler til. Så hørte du, at du sagde Danmark, og så kiggede du på mig til sidst. Så kunne du bare... At du skal ikke, det var et meget langt spørgsmål, så prøv at fatte det. Sige det meget kort, og så højt, så jeg kan... Dere har bestemmelser om sammenkjedning. Ja. Den er god og gammel fra 1934. 24, ja. Ja. Den har vært kontroversiell. Den har vært kontroversiell folkerettslig i svært mange år. Den har vært ansett å stride mot vernet av retten til streik og bestemmelsen om fremme av kollektive forhandlinger efter den europeiske sosialpakt i en lang, lang årrekke. Ja. Jeg vet svært mye om dette. Hva er spørsmålet? Spørsmålet, det var ikke et spørsmål, det var en kommentar til bakgrunnen. Okay. Men kommentaren som var spesiell for Danmark var... Den konflikten med det folkerettslige, som da har ligget der i en lang, lang årrekke, der aksepterte Komiteen for Sosialpakten den danske ordning som forenlig med Sosialpakten, altså ikke folkerettsstridig, fordi man la til grunn på basis av det den danske regjering forklarte, at dette er konsensusbasert, altså den brukes efter drøftelser med og enighet mellom organisasjonene. Da jeg gennemgik ordningen i Danmark, der nævnte jeg nogle udfordringer til sidst. Og en af udfordringerne, det er jo, at der hvor folk får, vi taler om organisation, som ikke er medlem af en hovedorganisation. Altså en virksomhed, der ikke er medlem af Dansk Arbejdsgiverforening, eller et fagforbund, der ikke er medlem af LO. Det gider egentlig at sige, hvad har vi at gøre i sådan et sammenkædet meldingsforslag med LO og DA, hvis ikke vi selv vil ind i det. Og der var det, jeg forklarede, at vi undgår de der ting ved, at vi sørger for, efter skitsen er lavet for dem, der ikke er forlig på, så tager vi særskilte møder og forhandlinger med dem. Og vi sørger for, enten bliver der forlig,
eller også laver vi en ordning, som gør, at de i hvert fald er tilfredse. De sidder ikke, men de kan ikke acceptere det hele, men de er glade for, at i stedet for at få 2 kroner og 5 euro i timen, så får de 6% løn for bygningen. Altså, vi sørger for at lave nogle bestemmelser, så de nikker. Så vi har ikke siden vi fik problemer med journalisterne i 90-tallet, har vi ikke haft problemer. Altså, vi har prøvet at løse dem. Altså, det var ikke forlisinstitutionen, der gik noget forkert dengang. Det var lovgivningen, der var lidt forkert, og så lavede man lovgivningen lidt om, men man har ikke lavet den tilstrækkeligt om. Men der sørger vi for i praksis, at det ikke bliver noget problem. Den her gang var der flere virksomheder, overenskomster, som vi ikke tog med, fordi vi kunne ikke få dem til at nikke med, at de så selv godt kunne leve med det, selvom de ikke ville acceptere det. Så vi sørger for i praksis, at det er i overensstemmelse med de internationale regler. Det gør, at det tager meget længere tid, og vi er meget trætte, når vi går i gang med dem der, men vi sørger for, at det bliver løst på den måde. Så med hensyn til lønspredning i Danmark... Jeg tror næsten, vi må afslutte nu. Det har jo taget meget længere tid, dette her også, ikke bare så meklingsrundene tar tid, men jeg tror vi siger tusen takk... Der kommer altså meget spændende spørgsmål om lønspredning, det kan jeg svare på meget kort. Et minut, ja. Ja. I Danmark er det sådan, at 80% af lønmodtagerne, hvis man tager arbejde af faglærer eller ikke faglærer, der sker lønfastsættelsen ude på den enkelte virksomhed. Og den lønspredning, der er behov for derude, den sker derude. Der sker meget mere, end der sker ved de centrale forhandlinger. Så har du hele funktionærområdet. Der står ikke nogen som helst lønninger i overenskomsten. Der aftaler man med den konkrete arbejdsgiver og lønmodtager aftaler, hvad det pågældende skal i løn. Der skal også en enorm lønspredning. Så det der med, at der er et nyt område, der kommer og er meget mere værd osv., de får lønforhøjelser, det sker ude på virksomheden. Det er kun inden for det offentlige, vi har et problem. Der er et stort problem med, at de er svært ved at acceptere, at de pludselig skal ske, altså sygeplejerskerne, skal de pludselig have meget mere end politibetjente og sådan nogle ting. Det er et meget stift system, vi har der, så der er det et reelt problem. Det er meget, meget svært at ændre. Tidligere havde man noget, der hed stillingsjusteringsrådet, så kunne man vurdere med tjenestemænd, og hvor de så kunne stige lidt. Men det har man ikke længere, det er ikke tjenestemænd. Så nu sker det aftalebaseret, og de under ikke hinanden noget, fagforeningerne. Så der er det et meget stort problem, men ikke den private sektor. Da har vi flere problemer at tage fat i. Det glæder vi os til, og vi siger tusind tak til indlederne, som har været så snille at komme.